Hei, jeg heter Felipe Orellana. Jeg kommer fra Chile, og jeg jobber her i Scania Fokus. Jeg hadde lyst til å komme her i Norge fra 10 år siden, så jeg ventet mange tid til å komme her i Norge. For jeg kommer her første gang i 2080. Når jeg flyttet her, jeg kommer første dagen var fredag på kveld. På mandag til å ha en intervju med distriktsjefen og formann. De sa til meg at de skal ringe meg. Og de ringer meg neste dagen, og de sa ok, vi har lyst til å prøve deg å jobbe her. Så vi gjør alle papirene med politi. Og det tar lang tid. Det tar cirka 6 måneder, kanskje. Så jeg har veldig pris på det vente på meg. Der i Chile jeg jobber på bare assistanse på 2 år. Og gjør nesten ingenting. Og jeg studerer på universitet der i Chile på 2 år til å ha min favoritt. Og jeg må gå til skole nå, så jeg går til ytre skole. Og jeg her på lærlingplan her i Scania. Så det greit til meg, så jeg kan gjøre alt på nytt og ta fabrik etterpå. Og her arbeidsmiljøet veldig, veldig god her i Skien. Jeg har mange kolleger, de veldig flinke og veldig snill. Og min sjefen også veldig flink og til å hjelpe meg, for eksempel verkmester, hvis jeg har en spørsmål. Så en ting det jeg elsker her i Skania, det jo det du kan jobbe på mange ting. Så du kan jobbe på elektro, mekaniker, karosseri. Så til meg det veldig viktig, så du kan lære masse ting på en ting. En mål det jeg har, det jo til å bli den beste mekaniker det jeg kan bli her i Skania.